Jeg tar speedscreen. Plasserer den sånn på en sperre. Når jeg har den der, så har jeg 45 grader der, og så har jeg 90 grader der. Det taket her er 30 grader. For å kappe 30 grader, da vrir jeg speedscreen. Til jeg ser 30 krysser sperra på oversiden. Da har jeg en perfekt 30 graders akkurat der. Kan gjøre det i begge endene. Denne kan snus, brukes begge veier. Når taksperren er kappet, så skal du lage salingshakk. For å få et så fint salingshakk, plasserer jeg den på undersiden. Jeg vet at loddrett er 30 grader. Da vet jeg også at horisontalt det er 60 grader. Da vrir jeg speedscreen. Til jeg ser 60 krysser sperret på undersiden. Og da har jeg anleggsflaten min her. I det tilfellet her så har jeg lyst på 8 cm anleggsflate. Da lager jeg en strek på 8 cm her. Jeg prikker den i hakket under 8. Og da har jeg hele salingshakket mitt. Alternativt, hvis jeg vet hvor jeg skal kappe den på lengden, så kan jeg ta den andre veien og bare vri den til. Jeg ser 30 der. La oss si at jeg har lyst på 5 cm i salingshakket. Jeg prikker den på andre siden av femmeren, og så drar jeg streken min her. Og da har jeg også et veldig fint salingshakk. Når taksteinen er på, så er det, da har du taksteinen på, du har kledden utvendig, du har vindtetta, du har plasta, du har lektet for elektrikeren, og da er det på med gips. Dette er et 30 graders tak. Da må vi kappe 30 grader på gipsen. Det jeg gjorde før, da målte jeg en side. Jeg tok 1,20, målte cirka hvor 1,20 treffer i taket, for å så måle høyden. De to målene ble da overført til plata, og så dro jeg streken mellom og kappa. Med en speedscore, da måler jeg enten nedre eller øvre side. Jeg plasserer speedscore på plata. Vrir til jeg ser 30. Da har jeg 30 kryssen der. Da tar jeg et vater inntil her, forlenger da 30-graderen på hele plata, og så kapper jeg. Da har jeg målt én gang, lagd én vinkel med én strek, og så er jeg ferdig. Det er den desidert enkleste og raskeste metoden som jeg vet om til å kappe gipsplater. Det samme fungerer selvfølgelig med andre slags plater også. Nå har jeg vridd taket litt. Vi kapper taksperret i stedet på 30 grader. Spørsmålet blir, hvor mange grader skal vinkelrennen da kappes på? Jeg vet ikke hvordan man finner ut av det, fordi jeg bruker speedscreen. På speedscreen så har vi to skalaer. I stedet så brukte jeg de nederste tallene, som måler vinkelen på det man kapper. Men når vi har grad og kilrenner, da bruker vi den skalaen som er rett ovenfor, og så følger vi den. Se nå. Når jeg plasserer den på den som skal være en kilrenne, eller gradrenne, så vrir jeg den på samme måten. Men i sted så fulgte jeg 30-tallet der. Nå følger jeg heller 30-tallet der. Og så drar jeg streken min der. Og da får jeg akkurat den vinkelen som alle vinkelrennene skal kappes i. Og da kan vi også gjøre det samme med salingshakket. Vi bruker den indre skalaen i stedet for den ytterste.